er her på oppdrag fra ungisandnes.com, og vi skal sjekke ut temperaturen på aktiviteten her på Langgata 54, bedre kjent som L54. Her har Kultur og fritid i Sandnes sitt hovedkvarter, og her skjer så mye i kveld at jeg har vært nødt til å ta visse forhåndsregler. Jeg har med energidrikk, koffeintabletter og deodorant. Vi er også klar. Vi er nå i 3. etasje på Langgata 54. Her er det et møte i Sandnes innvandrerråd, og vi skal snike oss inn og se hva som skjer her. Innvandrerrådet i Sandnes er en paraplyorganisasjon til de forskjellige organisasjonene som finnes i Sandnes. Ja, så vi er opptatt med det som skjer om det som rører innvandrere i Sandnes. I dag blir det arrangert kurs på L54 om bruk av tilskuddsportalen.no. Det er 41 lag og foreninger som er representerte i dag for oss å få dette kurset. I løpet av de siste måneden kanskje, så har det kommet en rød vegg her som jeg har jobbet med. Og jeg er billedkunstner, og det er et prosjekt som heter Tilstandsrapport, som er i mange deler, så jeg har jobbet med det på mange forskjellige måter. Det er litt som å bli kjent med alle, og alle skal være i lag, og sant? Alle skal bli kjent, det er ikke noe rasistisk eller noe som er imot folk og sånn. Jeg er med på det selv, jeg synes det er gøy å bli kjent med alle og bli venn med alle, at alle har det gøy sammen. Det var ganske bra, ja, selv om jeg ikke er så vant med sånne lyd, men jeg vet akkurat hvordan det skal gjøres, liksom. Vi står nå ut fra L54, vi skal opp på kino. Det er ikke lenge ved den, vi skal sjekke hvor langt det er. Kom igjen! I dag så er det 41 ulike foreninger. Det er ungdomsaktivitet og utstillingsåpning her. Det er UKM og det er innvandrerrådet. Bare går det vel ikke an å få det? Det foregår veldig mye kulturelt rundt omkring i byen, og nå har vi jo fått sett litt av det. Er det litt deilig å få lov til å være litt sjef for alt det som skjer? Jeg er jo kjempestolt, ja. Det er klart jeg er. Og så er det veldig godt med slikkpinne.